på denne tiden av døgnet. I det ettermiddag blir til kveld, kan jeg høre hurtigruta gli forbi ut i mørket mellom øya og skarven. Og jeg ligger her i mitt eget mørke, med hodet under teppet og med øynene lukket. Jeg ligger slik og dormer og lytter til skipets enorme motorer, og til vinden som synger i den vaieren som skal holde huset fast hver gang vi får orkan i kastene. Et pussig stykke musikk. Det er ikke vakkert, men det er sterkt og beroligende. Når jeg strekker hånden ut fra teppets varme og berører det kalde veggpanelet, kjenner jeg huset vibrere svagt. Det er som om det lever under fingertuppene mine. Det gjør meg godt å tenke at huset lever. Og så kan vel det innfallet få lov til å være så banalt og dumt som det bare vil, for ikke har jeg tenkt å plage andre med tanker om dette. Og jeg ser for meg skipet slik det nå seiler opp sundet på vei nordover, som det lyser i høstmørket, ansikter vendt mot land fra vinduene i restauranten og lugarene. Det er noen som ser ut i den sorte ettermiddagen, og kanskje fanger enkelte av disse øynene opp omrisset av huset vårt inne i viken. Kanskje til og med omrisset av hun som nå står nede i den halvmørke stuen med en hånd på vindusbrettet. For slik står hun hver dag når nordgående hurtigrute passerer. Står slik i den halvmørke stuen og støtter seg med en hånd til vindusbrettet. En mager hånd mellom potteplanter og levende lys. Dette vet jeg. Dette kan jeg se så klart for meg, fordi jeg ofte står slik sammen med henne. Står bak henne, med min hånd på hennes skulder, eller kanskje til og med hånden på hoften hennes. Slik står vi og ser de mange lysene på hurtigruta forsvinne langsomt ut mot storhavet, før de brått blir borte bak nabben. Jeg ligger og sovner og våkner, snur opp ned på virkeligheten med drømmebilder flettet inn i tankerekkene, og når lyden av hurtigrutas motorer taper seg i det fjerne, blir den smale sengen jeg ligger i til en annen seng et annet sted. En brisk. Og rommet drømmes om til en lugar, før lyden av maskinene igjen dunker gjennom øregangene. Jeg seiler opp Orodongo, opp den mørke floden, og det er så varmt og vått og dundrende ensomt. Så fylt opp av sykdom og savn, og når maskinene skrus av, kan jeg ligge med hendene for ansiktet, eller stukket inn mellom lårene, og lytte til kaklingen fra jungelens fugler, eller latter og gråt fra andre lugarer og dekk, løpende føtter, lyden av trommer, langt, langt borte. Bare ligge helt stille og knekke sekunder, minutter og timer. Slik får jeg et greit forhold til tiden, både den drømte og den som hersker i de våknes verden. Senere går jeg ned på kjøkkenet og setter over kaffevannet. Skjærer to stykker av kringlen og bærer dem inn i stuen på en asjett. Berit sitter i gyngestolen med haken på brystet. Sjalet har glidd av henne. Det ligger en krøll på gulvet. Hun sier at hun aldri sover etter middag, men her har vi henne i all hennes bevisstløse prakt. Hvis jeg nå bare kan huske hvor jeg har lagt iksusen, så skal hun selv få se. Men så er det jo det da, at hun godt kan ha funnet på å avgå ved døden. Så i stedet for å lete etter fotoapparatet, setter jeg fra meg asjetten på bordet ved skipskisten og bøyer meg over henne. Halspulsåren slår. Jeg løfter opp sjalet fra gulvet og legger det forsiktig over skuldrene hennes. Og så våkner hun, naturligvis. I skinnet fra de mange stearinlysene ser jeg henne åpne det høyre øyet, og så det venstre, samtidig som hun smiler mot meg. Og jeg kan ikke forklare det. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg forbinder alltid det blikket og dette smilet med noe svensk. Det er liksom noe svensk over hele ansiktet hennes når hun sitter slik og ser lur og litt hemmelighetsfull ut. De grå, kvikke øynene, det smale ansiktet, leppenes buer. Og selvsagt har hun ikke sovet. Hun sover om natten, kan hun berette, ikke om dagen. Det er jeg som sover om dagen. Hun har hørt snorkingen min tvers gjennom taket i stuen. Om jeg har drømt? Det har visst vært litt kauking også. Til det svarer jeg mindre enn ingenting. Jeg går ut på kjøkkenet og har kaffe på kjelen. Fire mål, hverken mer eller mindre. Fra stuen kan jeg høre at hun reiser seg og går over gulvet. Litt senere at hun fumler med CD-spilleren, før Miles Davis, In a Silent Way, legger seg bløtt i rommet.
Så sitter vi i halvmørket med hver vår kaffekopp og lytter til musikk som få år tidligere ikke fantes på min klode. Disse fremmedartede tonerekkene og musikerne som hun har brakt inn i mitt liv. Miles Davis, Wayne Shorter, Herbie Hancock og alle de andre. Og når stykket med kringle er spist opp, legger jeg inn en snus. En pris. Den ligger salt og stram under overleppen.